Ja, Roger, god kveld faktisk. Vi sitter jo nå klokken nesten 6:30 på mandag morgen. Det ble litt senere innspilling i dag enn vanlig. Jo, det. Jeg er ikke med i lockdown, vet du. Da må jeg ta vare på barna i arbeidstida. Ja. Ja, sånn blir det av og til, men det blir jo litt sånn armer og bein og siste uka før jul med å få ferdig alt vi skal, så da blir det litt lengre dager, men det får man bare tåle. Ja, vi får det. Ja. Og dette her blir jo da, for dere som både ser på og lytter på, siste markedspulsen i 2021. Så da har vi, jeg har laget da riktig nok og tatt en sjefsavgjørelse at vi skal ha en årskavalkade, men Roger er med på det. Så da vi skal oppsummere ja, egentlig året 2021, og så skal vi oppsummere en del, ja, kalle det kuriosa-grafer da, og diskutere litt rundt det. Og så skal vi avslutte da med en sånn kunnskapsdel der vi har litt tips på podcaster, YouTube-videoer, bøker, filmer og så videre, så man kan surre litt med jula hvis man ønsker det da. Og det har vi fått veldig gode tilbakemeldinger på tidligere, så det gjentar vi igjen nå, Roger. Det gjør vi. Så dette vi, det er jo det egentlig alt handler om. Det er å lese. Vi er flinkere og smartere enn du var i går i alle fall. Ja. Absolutt, og det er klart vi har jo en del grafer her, så for de som ser oss på YouTube så vil de jo se det, men vi skal etter beste evne prøve å beskrive dette her også for de som hører på oss på podcasten. Da. Så vi kan jo bare starte med den første grafen, Roger. Topp 10 største børsnoterte selskaper i verden basert på markedsverdi. Da troner jo din favoritt Apple på topp. Tett fulgt av Microsoft, Alphabet, og så er det jo da det saudi-aramske oljeselskapet Saudi Aramco. Femteplass er Amazon, sjetteplass er Tesla, syvendeplass er Meta, eller det som tidligere da var Facebook. Åttendeplass er jo også en favoritt av deg, Roger, Nvidia. Før niendeplass, som selvfølgelig er The Holy Grail for din del, Berkshire Hathaway. Og så er det et taiwansk selskap, TSMC. Det er vel et semikonduktorselskap, så vidt meg bekjent. Det er det. Så dette, de er jo som hoffleverandør til blant annet Apple. Mm. Som har hatt et kjempebra år i år. Ihop med Nordic Semiconductor. Så semikonduktor generelt har jo vært kjempebra. Taiwan semikonduktor, ja. Så. Mm. Det er helt riktig at det er jo fire, altså både Apple, Microsoft, Nvidia og Berkshire er jo selskapet som jeg har sansen for og har aksje i. Så dette er jo interessant å se her, det er jo godt representert med amerikanske selskapet. Mm. Ja, det er vel 8 av 10, og så har du jo selvfølgelig Saudi Aramco som var på sitt tidspunkt det største børsselskapet i verden en liten kort tid før det ble da tatt igjen av Apple, og så har du da dette taiwanske semikonduktorselskapet. Resten er amerikanske selskaper, og det har jo vi snakket mye om i løpet av året, Roger, spesielt etter denne samlingen som Warren Buffett hadde i mai, vel, når han hadde denne generalforsamlingen, som viste til eksempler for hvordan denne topp 10-lista så ut i 1980, og hvordan han ser ut i dag, og hvordan han trodde det kom til å se ut i fremtiden, og han hadde jo et bett da på at det kom til å bli mye mer asiatiske og fortrinnsvis kinesiske selskaper som kom til å bli markedsledende om 10-20 år til. Da. Så får vi jo se om det stemmer. Og du er vel litt av samme oppfatning jeg har fått inntrykk av? Ja, altså for hvis du bare ser på disse makroøkonomiske trendene, altså veksten i Kina har jo vært eventyrlig de siste 30 årene. Og det ene er jo veksten, det er jo mange innbygger, men veksten per innbygger har jo tatt igjen og er på snittet med verden. Og det forteller jo litt om at det skjer mye i Kina, og at bare tyngden, hva er det heter for noe, tyngdens akselerasjon, så tror jeg at kinesisk økonomi bare vil fortsette. Selv om den del gnistninger, geopolitisk gnistninger, så vil den tyngden vil bare vil dra det videre. Så, og da er det naturlig det at de kinesiske, flere kinesiske selskaper vil være på denne lista. Mm. Så, og det blir jo spennende å se. Vi vil jo oppleve det. Buffett vil jo ikke det da. Så, altså, hvis vi snakker 30 år frem i tid. Men i alle fall så vil jo folk dvele med det
når den tid kommer. Og så er det spennende, det selskapet jeg synes kanskje er ikke nødvendigvis mest spennende, men kanskje mest spennende på utviklingen til, er jo Google eller internett, da. Om hvor svært det kommer til å bli fremover i tid, eller om det skjer noe konkurranse der, for å si på den måten. For nå er det jo Google som er altoppslukende innenfor kall det søking og informasjoninnhenting for oss, da. Men hva som eventuelt vil skje i kjølvannet og fremover der, er jo kanskje veldig interessant, da, med at alt skal jo på internett fremover, alt skal være søkbart, alt skal spores. Vi kommer til å komme inn i en ny tidsalder, sånn teknologisk, da. Så jeg er veldig spent på den gode gamle Google-tabben, hvordan den vil eventuelt utvikle seg, og hva de eventuelt jobber med fremover. Du har jo fått høre mye forskjellig, at det er mye prosjekter der, og det er jo litt av grunnen til at de også rebrandet seg til dette Alphabet, da, som den nå heter, og hva de eventuelt klarer å komme opp med, som er kanskje den største jokeren her, synes jeg, i hvert fall av de topp tre, for du vet jo hva Microsoft leverer, og du vet jo relativt bra hva Apple leverer, og hva de kommer til å fokusere på i årene fremme, men akkurat Google er i hvert fall for min del kanskje det mest spennende selskapet sånn sett frem i tiden. Ja, først og fremst så er det jo alle disse selskaper, de har jo sin nummer en posisjon på det de holder på med. Og sånn er det, makten rår jo, så det krever jo mye å vippe sånne aktører av banen, så det skjer jo ikke en håndvending. La det være sagt, det er klart at de verdiene de representerer er jo attraktive for konkurrenter. Sånn at før eller senere så kommer det opp noen som toucher noen av disse deres forretningsområder. Men helt på kort sikt så er det vel ikke noe som tyder på det. Jeg vil jo bare skyte inn det der med at ja, når Google gikk bytte navn til Alphabet, så er det jo gründerne i Google, de er jo veldig fan, og på like linje som jeg er, av Warren Buffett og måten Berkshire er bygd opp på. Så de sa jo i klartekst at de ønsker å bygge noe lignende Berkshire, bortsett fra at de skulle liksom fokusere på tech. Ja, og det er det jo mange, mange veier å gå i utgangspunktet, og så de har jo alle mulige grunner for å lykkes. Absolutt. Nei, det er spennende, og det blir interessant. Vi får dra den opp igjen neste år og se om det er noen store forandringer. Jeg vil jo tro at de topp fem typisk er nok ganske like, men at det kommer inn kanskje en ny en på tiendeplass, det kan godt være, fordi dette Taiwan Semiconductor har jo steget voldsomt i år på grunn av denne chipmangelen og denne enorme etterspørselen etter chips. Samme for så vidt også med Nvidia, som har hatt veldig god kursstigning. Så det er alltid spennende å se hvilke nye selskaper som representerer, kall det, trendene for året, da. Som man gjerne da ser i disse topp 10 typiske kåringene, om man kan kalle det det, da. Ja, du har jo selskapet som Alibaba og Tencent. Alibaba er jo halvert i pris på grunn av dette her, de ekstreme reguleringene av tech-sektoren for kinesiske myndigheter. Så det er klart at hvis det er jo, altså Alibaba er jo Kinas svar på Amazon, så det vil overraske meg om ikke et selskap som Alibaba kommer tilbake igjen, men tiden vil vise. Og et selskap selvfølgelig som Tencent, også, som du sier, som har veldig mye planer på gang og er innenfor sektorer som er veldig spennende fremover og har veldig store vektsutsikter, da, blant annet dette med gaming og gamification av alt mulig. Så det er jo selskaper selvfølgelig man, ikke at vi skal komme med noen tips, men det er jo selskaper som man kan følge med nysgjerrighet inn i de nye årene og i årene fremover også. Da. Eller så når vi snakker om Saudi Aramco, jeg vil bare skyte inn til slutt, ja. Så er jo det at jeg sier jo som Buffett sier, altså Saudi Aramco er jo ikke et selskap, altså det er jo et land som heter salgs. Det er jo Saudi-Arabia på godt og vondt. Ja. Men ja. Og så er det jo et selskap med veldig liten likviditet, det er jo en stor eier, som du sier, selve landet, så det er jo veldig lite fri flyt i den aksjen. Det er ikke bare 5% som er solgt. Ja, og selskapet har jo falt i markedsverdi. Det ble notert på $2 trillioner, meg bekjent, mer eller mindre, og står jo nå på 1,8, så det har jo faktisk falt, selv om oljeprisen er mye høyere enn når det ble notert. Så det
Ja, det litt tekniske årsaker der også, sannsynligvis. Ja, eller så kan jeg skytte inn det at Saudi-Arabia, de kommenterer mye penger til blant annet Softbank. Sånn at de prøver jo å spre seg på å bli mindre oljeavhengige over tid, og det er jo litt sånn i samme gate som Norge og med oljefondet. Ja, og de kommenterer jo veldig mye til ESG, de også, som alle andre, så det er jo ja, det er ganske like alle disse pensjonsfondene sånn sett. Det blir jo satt klare lover og regler for hva du kan gjøre etter hvert. Eller så kan jeg jo bare si, det er jo en sånn interessant fun fact, eller interessant fact generelt for de som er interessert i skikkelig store linjer. Det er jo det at det er vel litt over 40 000 børsnoterte selskap i verden, altså. Og hvor mange selskaper i verden finnes, Mats, det er jo et godt spørsmål. Det er vel ingen som vet eksakt, men sånn røffelig. Ja, nei, det vet jeg ikke. Det er ikke peiling på. Det er en plass mellom 200 og 300 millioner. Ja. Sant? Selskapet, så det vil jo, av og til kommer det noen store sånne børsintroduksjoner, altså private i det selskapet, som kommer opp. Du må anta at, sånn som Facebook for eksempel, Facebook ble jo introdusert, og da var det jo allerede en kjempe. Så det må jo komme til å dukke opp noen private selskaper på høyt opp på listene. Helt klart. Hvis vi går videre fra de som, når vi er på selskaper som har gjort det veldig bra i år, så kan vi også se på personer som har gjort det veldig bra i år, da. Og da ser vi på topp 10 rikeste personene i verden. Nå skal det sies da, at av det jeg har hørt, så er det rikere personer enn disse på denne lista i verden. Det er bare at man kan ikke ta med statsledere og litt sånn type ting på disse listene, da. Så det er nok en del andre som er rikere, som ikke er på disse listene, men i hvert fall av de som er, kall det selskapsrike og privatpersoner som sådan, da. De er på denne listen, og det er jo da dominert selvfølgelig av Elon Musk, som er på førsteplass med 198 billioner dollar. Jeff Bezos på andreplass. Bernard Arnault, som er da Louis Vuitton-gründer, franskmann. Bill Gates, gründer av Microsoft, på 149 billioner. Mark Zuckerberg, som da har Meta, eller Facebook, som vi vet. Larry Page, som var en del av gründerstaben i Google. Det samme er Sergey Brin, som også er en del av Google. Steve Ballmer er på åttende plass, som er tidlig investor og gründer i Microsoft. Larry Ellison, som da er gründer av Oracle, på niende plass. Og sist, men ikke minst, Roger, Warren Buffett. Ja, han har jo vært CEO av Berkshire Hathaway. Han har jo toppet den lista ved to perioder, tror jeg. Så det er klart at han er i ferd med å forsvinne ut av topp 10-lista. Ja. Rett og slett, bortsett fra at det kommer jo helt an på hvordan børsklimaet blir. Mm. Og det at hans formue er jo linket til andre typer sektorer enn de resterende her. Så hvis det blir trøblet i verdensøkonomien, så vil jo da Buffett flyte oppover. Mm. Mens ja, disse selskaper hvor det er høyest underliggende vekst, de vil jo komme tilbake igjen på. Men det, du er inne på det, altså dette er jo personer som har kommet opp altså by merit, altså basically på egen hånd. Så dette er jo den reelle rikinglista, vil vi vel påstå. Ja, og vi snakket om at 8 av 10 selskaper var amerikanske på de største, mens her er det 9 av 10 som kommer fra Amerika, Roger. Så det er jo helt åpenbart hvor velstanden i verden, man kan si det på den måten, eller gründerspiriten har fått sitt utspring, da. Det er jo i Amerika, som selvfølgelig er naturlig. Amerika er jo, ja, jeg er jo sikkert litt fan, da, men det er jo verdens viktigste land i forhold til innovasjon, kultur og så videre. Det er jo uten tvil, det er jo ikke noe reell konkurranse overhodet. Og akkurat den delen tror jeg kommer til å stå seg i ganske, ganske mange år, selv om kanskje Kina blir større, så nekter jeg å tro at Vesten kommer til å se til med Kina sånn kulturelt, da, for det er såpass store forskjeller foreløpig i hvert fall. Så den delen vil i hvert fall USA ha, men om det kommer inn at verdens rikeste mann etter hvert blir en kineser eller en asiater, det vil jeg i hvert fall ikke vedde imot, da.
Nej, det vil ikke jeg heller. Jeg kan også bare nevne det at det er ikke alle som nødvendigvis er klar over det, men Bill Gates, han eide jo 49% av Microsoft, tror jeg, i 2000. Og det er jo klart at hadde han suttet på alle de aksjene i dag, han har jo solgt hvert kvartal x antall aksjer siden 2000, tror jeg. Men hadde han da eid 49% av Microsoft i dag, så hadde jo han hatt det. Da hadde jo han hatt 1000, hadde ikke han hatt 1000 milliarder dollar? Jo, altså han har jo, som du sier, han er jo, det er jo egentlig litt utrolig at han er med fortsatt, og er såpass høyt oppe i forhold til at han har jo solgt og solgt aksjer og gitt bort veldig mye til veldedighet. Ja, det er helt riktig, han har gitt bort til mye veldedighet, men det er ikke hele sanningen. Han har kjøpt brorparten av pengene, tror jeg, så har han brukt på å kjøpe eiendom. Så ja. Han er i dag en av, om ikke han er USAs største private landeier, okay. Så er han helt i toppen. Så han er en av de største eiendomsbesitterne i USA. Mm. Og da tror jeg det går på landeiendommet, altså. Ja, riktig, riktig. Og så er det jo selvfølgelig en kjensgjerning her også at alle de selskapene vi ser her har jo steget bra i år. Så det også har jo selvfølgelig hjulpet på. Jeg tror ikke at altså, i forhold til det med Elon Musk da, selvfølgelig så har det jo vært helt voldsomt, for han hadde jo ikke vært på den lista der for bare 2-3 år siden. Så det har jo hjulpet voldsomt med en del av disse selskapenes kursstigning, fordi veldig mye av verdiene er jo selvfølgelig linket opp til i forhold til hvordan markedet går og hvordan det spesifikke selskapet går da. Så man ser jo igjen med de største selskapene i verden, så ser man jo også at gründerne er de rikeste i verden selvfølgelig, for de har majoritetsandel da. Så det også er jo viktig å ha med seg her. Og samtidig så er jo dette blitt de største selskapene i verden for en grunn, så det er jo også nærliggende å tro at de også forblir ganske rike, disse gutta her da, som er med. Og så blir det jo ekstremt spennende på et eller annet tidspunkt om det kommer inn en kvinne i denne listen, Roger. Det hadde jo vært gledelig da, fordi vi har snakket om at det er lite diversifisering i forhold til land, men det er i hvert fall veldig lite diversifisering i forhold til kjønn på denne lista her da. Ja, men det er jo momentet i kvinnens favør, holdt jeg på å si, så det betyr at hvis vi trekker linjer noen 10 år frem i tid, så vil det komme opp noe nå. Så sånn sett så verden blir en bedre plass. Og det er jo en vinn-vinn for alle parter. Jeg har lyst til å bare kommentere denne lista. For å komme på topp og bli verens på topp, så har du nødt til å ivareta integriteten. Altså, det betyr at integriteten til disse personene er en ting, men det er jo selvfølgelig integriteten som disse selskapene representerer. Og det er helt klart en rød tråd, hvis, i alle fall fra mitt ståsted, når jeg ser på disse selskapene. De har kommet opp der for det at de har bidratt til å effektivisere basically verdensøkonomien, eller de har gjort det enklere for alle å skape noe, eller de har gjort hverdagen bedre stort sett. Sant? Så og så kan man jo stille spørsmål til mye av den trollingen til han godeste Elon Musk på Twitter, da. Men han er åpenbart en smart mann, og selskapene han er sjef for, de har jo bidratt til akkurat det du sier, selv om han kanskje har vært, i hvert fall, jeg vil bruke et ord som en utradisjonell toppleder, da, kontra mange av disse andre, og det kan jo være bra også. Vi er jo i 2021 og inne i 2022 snart, så verden forandrer seg jo hele tiden, så ja. Men du må huske på det, Mats, altså han, det er jo, det er jo personlighetstrekk. Sånn at personlighetstrekk er jo ikke noe alvorlig. Det er jo bare, det skaper bare mangfold. Det finnes jo ulike, det er jo mange som har lik personlighet. Så jeg har jo alltid sagt, eller jeg har jo ofte hatt en sånn kjent at Buffett har ofte vært i ordkrig med Elon Musk. Og det er kanskje fordi de har nødvendigvis personkjemien, eller de har lik væremåte. Jeg har alltid hatt en sånn en indre greie for Elon Musk. Jeg liker når han uttaler seg og sånt. Noe sånt. Men som investor så investerer jeg jo kun i ting som tjener penger i dag. Ja. Ja. Men så for å gjøre en lang historie kort, Elon Musk er jo en sånn personlighetstype arkitekt. Mm-hmm. Og det har jo tilfeldigvis jeg også. Og da blir kommentaren der rett også. Ja. Jeg vil slå et lite slag for Elon Musk, at
han ikke nødvendigvis en dårlig person fordi at han sier mye rart. Spørsmålet det at hva gjør Tesla, klarer han å styre det på en måte som gjør at Tesla blir et bra produkt til slutt, og et produkt som hjelper andre. Og til nå, det er utrolig reise Tesla hatt. Nå tjener de penger, de produserer jo enormt med biler. Jeg tror i Norge så er jo den mest solgte bilen, er det ikke det? Tesla. Jo, jeg tror det er vel en 50-60 000 Teslaer i Norge, i et lite land, og det har jo til og med Musk fått med seg, for vi er vel per innbygger den absolutt største kunden i hele verden. Så det er jo en achievement vi nordmenn liker å klappe oss selv på brystet for, da. Men ja. Og så igjen, Elon Musk er jo et arbeids... Altså, han er ekstrem kapasitet. Kom ikke under det, han er jo self-made. La det være sagt, og jeg synes det er fascinerende nytt å dvele dette her, men Buffett er kanskje litt motstander av Elon Musk, sånn personlighetsmessig, men Charlie Munger er jo ikke det. Charlie Munger er også litt samme type personlighet, hvor han sier ting som, han legger ikke noe imellom når han sier noe. Så Warren Buffett er jo en mer diplomat, helt åpenbart diplomat. Hva slags personlighetstype har du, Mats? Nei, jeg har glemt det faktisk. Jeg lurte på om jeg var logiker, var jeg. Ja, nettopp. Så det, du er, ja, er det jo i denne analytikergruppa, er det ikke det? Jo, jeg mener på det. Så det er derfor meg og deg egentlig snakker så godt ihop, for vi er jo i samme hoved. Ja, det er sant. Vi har så mye fellestrekk på, ja. Bra, men vi kan snakke videre om Tesla, Roger, fordi er det et sted våre kunder i Norge også har store verdier, så er det jo nettopp i Tesla 3,3 milliarder norske kroner, som da er godt over dobbelt så mye som nummer to. Så det er jo gledelig, det har jo vært en voldsom kursutvikling i år selvfølgelig, som har vært fantastisk for våre kunder som har vært store eiere, så de har blitt rikere på Tesla i 2021. Samtidig så er jo også dette som vi snakket om tidligere, Nordic Semiconductor har jo også vært et veldig bra selskap å eie i år, og der har man verdi for 1,5 milliard. Så kommer Aker BP med 1,3 milliarder, Norsk Hydro med 1,2, Telenor med 1,2, REC Silicon med 1,1, Storebrand med 1 milliard, DNB med 1 milliard, Kahoot med 993 millioner, og et selskap som heter Hightech Vision på 978 millioner. Så det er jo en interessant liste dette her også. Den har jo forandret seg egentlig gjennom hele året, og det skal sies at førsteplassen har vært soleklar egentlig gjennom hele 2021, da. Men Nordic Semiconductor har jo ikke vært der tidligere. Aker BP, Norsk Hydro, Telenor har jo vært der i lang tid, for det har jo vært store, ja, trause selskaper som veldig mange har investert i og tatt del av. Kahoot har jo også vært mye høyere på listen. Bare i fjor så var den mye høyere på listen, men selskapet har jo falt omtrent 60% i år, så det har jo vært helt forferdelig, det vet jeg alt om, for det er et selskap jeg selv sitter i, så jeg føler med alle der. Hva kjøpte du Kahoot på? Var det på 50-60 kroner? Ja. Og så var de oppe i 145? Ja, 127, tror jeg. Ja, på det meste, ja. Ja, og det var jo faktisk i disse tider i fjor, og jeg følte meg jo så høy og mørk, ikke sant? Og tenkte at dette blir bra, og så dum som jeg var, så solgte man ikke. Men nei, sånn er det, Roger. Man lærer hele tiden. Men har det sånn for Kahoot sin del, de er vel ikke alene om å fått litt på pukkelen? Det er jo mange sånne vekstselskaper, er det ikke det, som er ned 40-50%? Jo, du ser jo det på, altså du kan se på et selskap som Scatec, som hadde vel en børskurs på omtrent 450 kroner i 2021 etter en veldig opptur i det ESG-året da. Ja. Det samme med Aker Offshore Wind og flere av disse ESG- og tech-selskapene har jo falt kraftig, i hvert fall på Oslo Børs. Det er litt annen stemning selvfølgelig på Nasdaq-børsen. Der er det jo større, og det er jo selskaper som har inntjening og mye mer større påvirkningskraft i vårt daglige liv da. Men på Oslo Børs så har jo tech og ESG vært, med selvfølgelig noen små unntak, vært relativt begredelig i 2021 da. Og det viser jo selvfølgelig også sammensetningen her av de topp 10 selskapene som våre kunder har mest verdier i, av de norske kundene på de nordiske børsene, og for så vidt de amerikanske selvfølgelig. Så det var den listen. Og så har jeg en quiz til deg, Roger. Hva er årets buzzword i finans?
Ja, du er klart at du er, ja, jeg bommet jo før sending. Ja. Og så ser jeg det står i plakaten nå. Ja. Så der var jeg jo ikke veldig på hugget. Men det er jo ESG. Det er ESG, vet du. Hva var det jeg sa til deg? Var det inflasjon jeg sa? Inflasjon, ja. Men det man ser her for de som hører oss på YouTube, så er det antallet av S&P 500-selskapene som siterer ordet ESG under sine kvartalspresentasjoner. Og hvis man ser på tredje kvartal i 2017, så av de 500 selskapene på S&P 500, så var det 7 stykker som siterte det. Mens i Q2 2021 så var det da en foreløpig topp på 152 selskaper som siterte ESG. Og det har vært en voldsom trend egentlig fra 2020 og frem til i dag, der flere og flere selskaper har sitert ordet ESG, som selvfølgelig faller i takt med økt politisk fokus på miljøvern og ekstremt mye diskusjoner i øst og vest angående kall det fornybart og social government ansvar, da. Så det er jo en interessant graf, men her har man i hvert fall dette på papir, og jeg vil anta, uten at jeg har sett på de tallene, så er vel omtrent trenden ganske lik Oslo Børs. Kanskje enda verre faktisk på Oslo Børs, for vi har så mye mer råvareselskaper som blir mye mer stilt spørsmål til mer miljøvennlig produksjon, elektrifisering, fornybare initiativer og så videre. Så jeg tror nok kanskje faktisk den siteringen vil være enda høyere på Oslo Børs enn det han faktisk er på S&P 500. Ja, det er ikke tvil om. Jeg må bare si at jeg bidrar jo ikke til så måte, men altså, jeg har jo, min kalender er jo ryddet for 40 sånne intervjuer av bedrift i løpet av året. Og med hånda på hjertet så har jeg alltid stilt selskapet som kom på besøk spørsmål om ESG, og de er flinke til å svare, og det er et veldig fokus på det, så jeg tror du er helt rett at blant selskapet i Norge så er det så å si alle som har dette som top of agenda. Ja. Helt klart, så det kan vi vel kåre til 2021s buzzword, Roger, selv om sikkert inflasjon og sentralbanker kommer hakket her, da. Men jeg vil jo anta at det er en ubestritt leder er ESG fortsatt, og vil sikkert være det i 2022 for alt jeg vet. Ja, for sentralbanker sier jo at inflasjonspresset skal jo avta. Ja, transitionary, ja. Ja, da er det kanskje på en topp akkurat nå. Ja, det kan være. Hvis vi går videre, så ser vi på inntjeningsveksten da i USA, Europa og emerging markets. Og for de som hører på, så er det en graf fra 2019 fram til 2021. Og for de som ser på, så ser dere jo også det. Den er kanskje litt vanskelig å forstå, men disse lyse eller limegrønne fargene er fra 2019, de mørkegrønne er da fra 2020, og de blå er da fra 2021. Og som vi ser her, så er det jo vært et veldig bra inntjeningsår i 2021 etter et begredelig 2020 og et mer normalt 2019. Så vi har jo virkelig hatt en positiv inntjeningsvekst, og selskapene til tross for verdens tilstand har jo gjort det veldig bra, Roger. Ja da, men interessant å se forskjellene her på de ulike regionene. Jeg registrerer jo i alle fall at Norge oppfører seg som det skal. Vi er en liten økonomi. Det betyr at når det går bra i verdensøkonomien, så går det best her. Og stikk motsatt, når det går dårlig, så går det verst her. Så. Mm. Hvis du ser på Asia, det er jo hvor det har vært både 2019 og 2018 nesten ikke inntjeningsvekst, men så har det kommet bra nå i 2021. Det er jo dette her med koronaåret, og vi så jo det blant annet Kina, de hadde jo en helt annen tilnærming til smittetiltak, eller generelt. Så blant annet Kina har hatt nulltoleranse, det betyr at de klarte seg relativt bra i 2020. Ja. Og de var tidligere i gang enn det vi var, for de fikk det jo først selvfølgelig, og sveisa i dører og gjorde ganske ekstreme tiltak som gjorde at de
kunne komme i gang mye raskere enn det vi kunne, og vi hangler jo fortsatt, og nå er vi jo kanskje inne i en ny nedstengningsfase, i hvert fall i Norge da, og deler av Europa har jo allerede satt i gang igjen, så vi kommer til å hangle litt lengre med denne ja, pandemien enn det kanskje Asia vil gjøre da, som hadde såpass strenge tiltak fra starten av, så får vi jo bare vente og se. Regjeringen skal jo komme nå, vi spiller jo dette her inn på en mandag, så i klokken 8 i dag så skal jo regjeringen komme med nye tiltak i Norge, så får vi jo se bare hvor inngripende de blir. Men det var som du sa, vi pratet jo litt før sending, Roger, og du sa jo det som er helt rett, at vi har jo hermet etter Danmark egentlig med en ukes delay, så vi kan jo egentlig bare lese hva som gjøres i Danmark, og sannsynligheten for at det også presenteres i Norge er jo relativt høy da. Ja, det blir tidlig juleferie. Ja, det har jo du tatt konsekvensen av, så du har jo en skokk med unge hjemme nå, og er barnehagelærer i tillegg til å jobbe fullt her, har jeg forstått. Ja, i dag var det 2 timer hvor jeg dro 3 stykk på en kjelke. Ja. Ja, så de så fikk jo de trening da. Men apropos skokk, hvor mye en skokk, Mats? Nei, jeg vet ikke. Jeg bare, du har vel 3 unger, i hvert fall. Ja, jeg tror en skokk, er ikke det 60? Ja, det kan godt være det. Det kan godt være det. Ja, men 3 unger, ja. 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 Det er bra. Ja, men i hvert fall også inntjeningsveksten for 2022 har jo for så vidt også foreløpig vist seg å være bra, og så er det såpass store usikkerhet i estimaten at jeg tok det rett og slett ikke mer, rett og slett på grunn av disse koronareglene som kommer nå, og hva som eventuelt skjer, for det, hvis det skulle bli veldig, veldig inngripende tiltak nå i Norge og for så vidt i Norden, så vil det ha ganske store innvirkninger på både ja, etterspørsel etter råvarer, og ikke minst da i servicenæringen, som for så vidt har blødd litt allerede da. Så det vil jo da ha store innvirkninger, så det er vanskelig å ta med seg de estimatene der, men vi kommer sikkert tilbake til det på nyåret når du får litt mer klarhet i det. Ja, og så kan vi gå videre til det som har vært veldig bra i år da, Roger, som vi har pratet kanskje til det kjedsommelige om, det er jo nemlig olje. Men som jeg skriver på grafen for de som ser oss på YouTube her, så har det vært volatilt, altså det har svingt veldig olje også, selv om det har vært et veldig bra år. Vi startet jo året, eller den 31. desember 2020, så var oljeprisen i $50. Og så steg den jo frem til november med $35, helt opp til 85, før den da var nede i rundt 70 igjen etter at disse omikron viruset kom tilbake igjen, og oljeprisen falt vel 12% intradag når denne nyheten ble kjent, og så har den da hentet seg litt opp igjen, så nå ligger den og surrer mellom ja, $73 og $76, røffelig regnet. Så det er store svingninger i olje også, men den langsiktige trenden i år har jo selvfølgelig vært opp da, og selskapene på $72 tjener jo helt enormt mye penger fortsatt, men det er som de sier da, dette standardet vi ikke i olje er på mellom $20 og $30 i løpet av et år. Så altså, selv om det er vanskelig å spå børskurser og indekser og alt mulig, så er det kanskje det verdens vanskeligste ting å spå oljeprisen, for du har et så stort standardavvik, og alt påvirker det da, og det er jo denne grafen et ekstremt godt eksempel på. Så skal jeg huske på det at det som gjør det ekstra vanskelig, det er jo det at det er jo du har jo OPEC som kontrollerer, hva er det, 40% av markedet. Ja. Og det er jo kartell. Det er jo, så det er ikke like transparent kanskje som andre markeder. Nei. Da blir det kanskje, men jeg må huske på, jeg må se det i relasjon til dollaren. Dollaren har jo styrket seg kraftig i det siste. Sånn at for AS Norge holdt jeg på å si, sånn som hvis du ser på Equinor som selskap, så selger de til $74 fatet, men dollar, hva ligger den i? 9 kroner mot kroner. 9 mot kroner, tror jeg. Ja. Ja. Nei, så det er god butikk, og det har man jo sett, og Equinor har jo levert noen av sine beste resultater på mange herrens år i år, og det har jo vært en perfect storm med høy dollar, ekstremt høye gasspriser og en relativt høy oljepris, så det har jo vært en sånn perfect storm for Equinor sånn sett da. Ja, så spørsmålet hvor lenge denne her råvareboomen varer. Mm. Er den kortvarig, eller kan vi snakke om at det blir mange år med opptur for råvare sektoren? Ja.
Da blir det, ja, det har vi vært innom. Vi har vært innom det tidligere, Mats. Ja, og da blir det i så fall fest å være på Oslo Børs, og da vil jo etter hvert også kanskje utledningen også begynne å investere enda mer, som isolert sett da vil være positivt. Men det er en utfordring. Det er en utfordring der, for det, at det er så mange av disse store mandatene som ikke tillater eksponering i oljeselskapet. Mm. Sånn at det er trygt. Så det er, en, det er jo en faktor som er interessant å dvele med. Mange pensjonskasser og større forvalter som ikke rører olje- og gasselskapet av hensyn til ESG. Absolutt. Ja. Det er jo kanskje selskaper som Norsk Hydro spennende igjen, da, for det er jo såpass vital del av økonomien, og ja, Norsk Hydro er jo, det er jo ikke all verdens med konkurrenter rundt omkring. Du har jo Alcoa i USA selvfølgelig, men det er jo et sånt selskap som utlendingen eventuelt kan bli veldig interessert i da. Etter hvert, så det er jo mange spennende sykliske selskaper til tross for disse ESG-reguleringene som du sier. Ja. Men hvis vi går videre på den neste sliden fra JP Morgan her da, så er det to grafer der du ser prisen egentlig, og så ser du supply demand fra 2018 og framover i 2022, og utifra hva som er forecast da, eller fremtidsestimater, så vil etterspørselen etter olje, gitt at markedet er omtrent normalt, nå 100 millioner fat igjen da i starten av 2022, og der vil da cirka både tilbud og etterspørsel møtes. Og det er jo selvfølgelig igjen vanskelig å si nå i forhold til nedstengninger og disse politiske faktorene, men det er i hvert fall det man kan tolke ut av de som har sittet og regnet og hentet inn data på det, da. At man vil komme opp da på, ja, man kan kalle det normalnivå, som det er omtrent 100 millioner fat per dag, da, som har vært et sånt snitt, snitt egentlig de siste årene, eksklusiv alle disse krisene. Da. Så jeg vet ikke om det er ikke så veldig mye mer å si om det, men nei, men det virker som at OPEC har relativt god kontroll på markedsbalansen. De øker jo med 400 000 fat hver måned. Denne gangen så har de jo åpnet opp for to utfall, altså hvis denne her pandemien, nei, altså ny virusvarianten ikke gir seg noe over nyttår, så kan de være beredt til å la være å øke, jeg tror det er 4. januar, på, som en følge av det. Absolutt. Ja, og så er det de største sosiale plattformene. For de som hører på oss, så kan jeg forklare det. Da har du jo disse største som vi alle har kjennskap til. Facebook, Instagram, WhatsApp, TikTok, YouTube selvfølgelig, Microsoft med Skype, Teams og disse her. Og Snapchat selvfølgelig, Twitter. Så man ser jo den største kaka her er jo da Meta, eller Facebook da, som da, Facebook har jo da 2,9 milliarder månedlige brukere, WhatsApp har rundt 2 milliarder, Messenger, altså den snakketjenesten til Facebook har 1,3 milliarder brukere, Instagram er akkurat det samme. Og så har du da i underskogen av den kallet vestlige sosiale mediedelen, så har du da selvfølgelig Alphabet med YouTube som er på 2,3 milliarder. Man har Microsoft med Skype, Teams og LinkedIn. Og så har du Snapchat med en halv milliard månedlige brukere, Twitter med 460 millioner brukere, Pinterest, Reddit og så en del andre litt mindre forumer. Mens i Asia så har man da Tencent, som vi var inne på, som har en chatfunksjon som heter WeChat med 1,2 milliarder mennesker som bruker. Og så en del andre, ja, Baidu selvfølgelig, man har TikTok som er veldig stort, det er jo 1 milliard både si, vestlige og asiatiske brukere. Og så en del andre sosiale medier som jeg ikke vet hva er, for å være helt ærlig, men det er nok sannsynligvis da en asiatisk versjon av disse andre som vi har da. Og så har man da et sosialt medie som heter Telegram, som er stort i Midtøsten, som har da 600 millioner mennesker. Jeg kjenner ikke til det heller, men det er i hvert fall interessant å se hvordan kommunikasjonen og disse sosiale mediene, hvordan de er fordelt da, utover hele verden, for vi antar jo da at
Messenger, altså denne chattefunksjonen som vi har på Facebook, veldig stor, men så ser man at du har jo en WeChat i Asia som da omtrent like stor målt i antall mennesker, noe som selvfølgelig naturlig med tanke på at det veldig mye mennesker i Asia, og igjen da i forhold til det med selskapsstørrelse og så videre, når det såpass mye mennesker, så vil det også komme til enda flere brukere, så med tid og stunder så kommer nok disse røde prikkene på høyre siden av grafen her til å bli større og kanskje enda større også enn den blå da, som da representerer mer de vestlige selskapene og de amerikanske selskapene. Ja da, så vi snakket jo om Alphabet og Meta de tidligere i sendingen. Så det klart at det YouTube-businessen til Alphabet jo vanvittig robust. Som toucher på videoinnhold. Mens Facebook jo det største absolutt i antall brukere. Men den videodelen kommer jo sannsynligvis også bare ut til å bli større og større. Jeg snakket med en som driver et reklamebyrå her for noen uker siden, og han sa jo det at det bare enda mer, så den etterspørselen etter bilder og video jo bare blitt ekstremt mye større bare de siste årene, og kommer bare til å øke fremover også. Så det jo klart at YouTube jo et sånt sted, du kan jo finne alt mulig. Jeg sitter jo og ser masse forskjellige videoer, både av finans og selvfølgelig mye klokker og sånt som jeg interessert i. Da. Og så golf? Golf, ja. Ja, det ser jeg mest på TV. Men, ja, okay. Men du kan se alt mulig der. Sport, du kan lære deg ting, du kan se filmer og alt mulig. Så det er jo et ekstremt bra medium for både underholdning, men også for læring. Da. Så det jo noe man vil anbefale. Vi jo til og med på YouTube, Roger, som går inn for den utdannelseskategorien. Da. Så det er masse spennende å ta seg til der, og jeg sikker på at den kommer til å bare bli større og større ettersom årene går. Her det jo interessant, det jo det at for Google sin del, de kjøpte jo YouTube for en slik og ingenting, basically, altså sånn i ettertid. Og det samme gjorde vel Facebook med Instagram. Ja, men det som er kult med det var jo at Mark Zuckerberg ble jo da latterliggjort når han kjøpte Instagram, jeg tror det var for $1 billion. Ja, okay. Og alle analytikerne var jo da, holdt jo på å le han at dette var overpris og alt mulig, og så ser man jo i dag da at han kan vel le ganske godt av det. Ja, for det har vært den innertida, på samme måte som YouTube kjøper til Google i CT. Så. Og det jo litt av greia, litt av denne beskyttelseevnen de store selskapene har, at det kommer mange opp der i de sin sfære, og da har det kapasitet til å kjøpe det opp, og da skal du være en veldig sterk gründer da for å motstå fristelsen til å cash in big time på, men hvis ikke, sånn, så hvis ikke de Facebook har klart å kjøpe Instagram, eller at Alphabet har klart å kjøpe YouTube, ja, hvem vet hvordan situasjonen hadde vært da? Det er helt sant. Helt sant. Hvis vi går videre da, til vår hjemlige børs igjen, så har det vært 134 børsnoteringer i 2021, Roger. Og det skal sies at det har ikke vært 134 reelle børsnoteringer, men her har jeg også tatt med da, selskaper som har blitt notert på Euronext Growth og kommet over da, på Oslo Børs hovedlisten, derfor dette høye tallet. Rene børsnoteringer så er det vel et sted mellom 60 og 80. Så vidt meg bekjent, det noteres jo omtrent selskapet hver eneste dag, så det litt vanskelig å holde følge, men jeg mener på at det ja, rundt 70 stykker da, for å være mer presis. Ja. Så det har jo vært et fantastisk år for Meglerhus og ikke minst Oslo Børs da, i år med alle disse nye noteringene, og veldig mange av dem har jo gått relativt bra også, så er det jo selvfølgelig en del av dem som har hatt litt mindre vind i seila utover året, men sånn all in all så er det jo gøy at vi får stadig nye selskaper og ny innovasjon inn på børsen, og selv om mange av dem kommer til å slite og sannsynligvis også ikke kommer til å leve i all fremtid, så er det jo noen av disse her som kommer til å bli vinnere, og etter hvert også en av de større selskapene på hovedlisten. Så man må jo bare heie på innovasjon, at det noteres, og at det kommer til nye selskaper som driver med nye ting, skaper innovasjon og så videre. Så man kan si hva man vil i forhold til at det er tegn i tiden på at det liksom børsnoteres så veldig mye selskaper og så videre, men noen av disse selskapene vil jo ha noe for seg i fremtiden, og det vil jo da tjene samfunnets beste, tenker jeg da.
Ja, da, og da kan vi også trekke parallell til det når vi snakket om USA innledningsvis. Altså den innovasjonskraften som er i USA, altså det er jo i alle fall innen for eksempel tech. Altså, det er jo der tech-selskapet kommer fra og får lov til å utvikle seg. Og på Oslo Børs så er det jo alt innenfor energispacet er jo naturlig, er naturlig fødested på Oslo Børs da. Mm. Mange sånne. Så du er helt rett, altså, jo, det er viktig at det kommer tilsig av nye selskaper, spennende selskaper, men det er klart at en må trå hva som da, som investor. Helt klart. I denne her jungelen av selskapet. Mm. Bra. Og da kommer vi faktisk til den siste sliden, Roger, og den har vi jo hatt nå. Jeg begynte vel med den jul for et par år siden, og så har vi egentlig bare videreutviklet den, og det er jo egentlig tips til læring for deg som ønsker. Altså, jula er jo en tid der man har litt tid for seg selv, og man kan ta det litt rolig, og man jobber kanskje ikke, og så videre, og da er det jo en ekstremt fin anledning til å sette seg ned med en god bok, se en YouTube-film, eller høre på noen podcaster. Så på denne plansjen her, så har vi, for de som følger oss på YouTube, så kan man jo se det, men jeg tenkte jeg skulle liste opp en del av de emnene som vi har her, da, for de som hører på oss også, og innenfor podcaster, så i år som i fjor, så driver vi jo litt selvreklamering, Roger, med pengepodden, og selvfølgelig markedspuls som vi har, da. Vi mener jo at det er overleit, og hvis du er investor og interessert i aksjemarkedet, så går det an å høre på oss ihop med mange andre podder også, selvfølgelig, men det er jo en kilde til læring. Jeg har en amerikansk podcast som heter Hedgeye, som jeg synes er veldig bra. Real Vision podcast er veldig bra. Bynn podcast med Kristoffer Vonheim, han er veldig flink. Der har jo både du og jeg vært også gjester, Roger, og han har jo hatt veldig mange andre kjempeflinke både toppledere, gründere og andre profiler inne i sin podcast, så det er jo også en interessant podcast å lytte til. Invest Like the Best og Focus Compounding, det er jo da Invest Like the Best er da intervjuer med noen av de største gründerne i USA innenfor alt mulig, som forteller om både hvordan du bygger opp et selskap, hvordan du investerer best mulig, hvordan du tenker, mindset og så videre, så der kan man lære ekstremt mye. Mens Focused Compounding da er en mer fundamental podcast der man tar for seg ulike nøkkeltall, for eksempel et regnskap, hvordan man skal regne på ting, hvordan man skal vurdere en business rent kvantitativt og så videre, så der er det litt mer detaljert, men også veldig lærerikt for de som ønsker da å lære om regnskap, lære om hvordan man analyserer selskaper og så videre og så videre. Innenfor bøker så har jeg tatt med Jack Swagger sin Market Wizard, som er en veldig bra bok, Skin in the Game av Nassim Taleb, også en veldig bra bok. Beating the Street av Peter Lynch. Quality Investing av Lawrence Cunningham. Og Mastering the Market Cycle av Howard Marks. Det er da gode bøker. Og så skal du få lov til å komme med dine tips på slutten, Roger. Jeg bare leser opp denne plansjen først. YouTube, så er det jo selvfølgelig vår egen markedspuls. Den sendes jo også som podcast, men også da for de som ønsker å se plansjene, så er det også på YouTube. Og så er det en dokumentar der Bill Ackman har iscenesatt. Det er jo da Betting on Zero, dette her Herbalife-spillet som han drev med, der han shortet Herbalife og mente at verdien var null, og etter hvert da måtte han jo da gi opp dette veddemålet. Det som er interessant med den dokumentaren der er egentlig det arbeidet han og hans team gjorde, og hvordan de avdekket det, både med å sende ut analytikere til de forskjellige shoppene og gjøre ekstrem grundig research da, og det er jo noe man kan lære av uansett. Ja, og så er det en YouTube-video av Howard Marks, Investing During Coronavirus, som fortsatt er aktuell. Og så her om dagen så jeg faktisk en ny film av Bill Ackman som Big Think har lagt ut, og det er egentlig bare
Bill Ackman da, som viser til et eksempel med en sånn limonadeschappe, hvordan du skal starte en business, hvordan du skal se på et regnskap og hvordan du skal regne på vekst i et selskap. Så det går egentlig gjennom alle mulige funksjoner fra et regnskap og hvordan du da skal drive en business, og der forklarer han alt som du lurer på innenfor, kall det fundamental analyse, og hvordan du selvfølgelig da, hvordan de smarteste i verden ser på det å drive et selskap og hva som er kjennetegnet til et godt selskap da. Så det er en video som varer i 3 kvarter, så den vil jeg anbefale egentlig alle som både studerer økonomi, som ikke er kjent med økonomi, som er flinke økonomi, til å se på, for du lærer faktisk noe uansett nivå, og det er alltid greit å få litt repetisjon på ting som du har vært igjennom tidligere. Så det er egentlig en superbra, eller en veldig god bruk av 3 kvarter da. Ja, Bill, jeg er nødt til å skytte inn det med Bill Ackman. Altså, det er jo en sånn en veldig Buffett-fan, bare så lytter og ser og får det med seg. Ja. Og har vært ekstremt flink ifra starten av. Han gikk på en liten karamell for noen år tilbake med en investering i et farmasiselskap eller et biotech-selskap som kjøpte opp. Valiant eller noe sånt, var det ikke det? Ja. Og konseptet var jo at de kjøpte opp medisiner som patentet tror jeg var utgått. Mm. Det var veldig små medisiner eller preparater som de da bare, men de var livsviktige for noen få. Og de bare skrudde opp priserne. Stemmer det. Og enden på vis er det at han var jo en som egentlig var kjent i dette her med Berkshire eller Buffett-systemet. Og enden på vis var jo det at det ble jo tatt opp under et av de årsmøtene til Buffett og de. Og da sa Charlie Munger at Valiant, altså, det var sur, altså. Han var klok. Ja. Ikke vel? Og Bill Ackman tapte masse. Han måtte jo for aksjekursen falt jo som en stein. Men han har reist seg. Så Bill Ackman, han er jo the real deal. Ja. Han er real deal, men han hadde en incident der som han tror han gjerne skulle vært foruten. Absolutt, men å sitte og høre på hvordan han tenker fundamentalt og hvordan man skal drive en business og hva man ser på i en business, det er prisverdig, og der kan Gud og hvermann, holdt jeg på å si, lære veldig mye da. Så den, hvis du søker på Bill Ackman og Big Think da, som er dette selskapet som har produsert denne videoen, så anbefaler jeg alle å høre på den, for den synes jeg var veldig lærerik selv. Ja, jeg er enig i det. Bill Ackman er bra. Mm. Og så den siste YouTube-dokumentaren er Turtle Trading. Det er jo, den har jeg nevnt tidligere. Det er egentlig bare en original type som hadde funnet ut et system, og så tok han da egentlig inn folk som ikke hadde jobbet i finans tidligere, og ga de et sett med regler som de skulle holde på, og gjorde dem da til profitable tradere. Så det er også en litt sånn morsom sak da, som man også kan lære en del av. Og så tenkte jeg, julen er også til filmer, og kall det sofa-hygge, i hvert fall på TV, uten at jeg skal si noe mer enn det, men og da har vi jo da Big Short, Wall Street, både 1 og 2, Enron, som er jo dette store selskapet som ble en fallitt etter hvert, men en veldig interessant film. Margin Call og Inside Job, det er de filmene jeg har. Så har du selvfølgelig også filmer som Wolf of Wall Street, som er interessante. Det er jo kanskje enda mer humor, men det er også litt læring i det. Og man har jo selvfølgelig Boiler Room, du har flere type sånne finansfilmer som er interessante og selvfølgelig underholdende også for hele familien å se på da. Så det er jo bare et lite knippe her med 5 stykker og litt andre som vi kan nevne. Og så vet jeg ikke om du har noen flere kommentarer til den plansjen her, Roger, om det er noen flere bøker eller filmer eller YouTube-klipp eller dokumentarer du er keen på å nevne. Nei, for mitt vedkommende så kan jeg jo si at jeg tidligere så, det er jo lydbokkonseptet som jeg foretrekker mest. Jeg synes det er bare behagelig og effektivt. Så jeg har jo abonnement til Amazon sin katalog, altså det er Audible. Og det jeg gjør, jo eldre jeg har blitt, så går jeg mer og mer bort ifra finans, kan jeg si. Så jeg synes det er artig å lese litt om fysikk og kjemi og sånne ting også. Så, og psykologi ikke minst.
men her er det jo det er viktig det at i alle fall hvis du er ung, Mats, er du ikke enig i det, altså, da er det jo viktig å få litt få litt fatt over over finans først og fremst. Og så etter hvert så kan jo supplere med andre fagfelt også. For psykologi, du er enig i det, Mats, altså psykologi er jo... Ja, ja, du kunne jo nevnt, jeg kunne nevnt en annen bok her, da. Den kunne han jo høre på lydbok også, det jo David Kahneman med Thinking Fast and Slow. Ja, det også er jo en sånn kjempefin bok innenfor psykologidelen som man kan høre på. Og hvis man helt nybegynner, så anbefaler jeg som sagt den vi snakket om med Bill Ackman, for den er veldig detaljert og grundig og blir forklart og visualisert da, gjennom video selvfølgelig, veldig sånn bra på hvordan du skal regne, hvordan du skal se på ting og hvordan, kall det, nøkkeltallene blir skapt. Altså, det en absolutt bra video for de som vil lære mer det å bli investor, da, hvis du ikke har gått på skole eller har bakgrunnen tilsvarende det. Eller så kan jeg jo si til forhåpentligvis, eller det skal det jo bli, at til neste jul, Mats, da kan vi sette på min bok. Ja, stemmer det. Og så det kom jo med den, jeg gjorde jo den aksjeskolen for meg og han Alex Rosén for Finansavisen. Mm. Så vi har, nå har vi begynt på boka også. Så det kan jo være noe som vi kan hive på som tips når den tid kommer. Ja, det er interessant. Det er sant, det glemte jeg å nevne, men du blir jo forfatter, og Roger, hva du ikke er, skjer bare. Det er jo vanvittig. Jeg er rent ut, og jeg skriver jo denne morgenrapporten, jeg har gjort det i 15 år. Vet du hvor mange ord? Jeg tror jeg har skrevet, på 15 år så har jeg skrevet 1,6 millioner ord. Ja, ikke sant? Ja, så det burde jo blitt en bok det. Og fortsatt så skriver vi begge hele tiden feil, det er jo en prestasjon, vet du. Ja, jeg får så mye... Det har jeg gjort hele livet. Ja. Og jeg får så mye tilbake. Kritikk for språkbruk og det ene og det andre. Men, ja. Men sånn er det. Enten det er fra kunder eller lesere eller Bjørn Erik. Så, sånn er det bare. Ja, Bjørn Erik. For Bjørn Erik er jo... Altså, vi må jo innom. Han er jo flink. Ja. Han er jo journalist. Og jeg vet ikke om vi skal ta så lenge ikke han er til stede, men jeg har lyst til å ta den der historien han fortalte oss. Han var jo begynt å jobbe i Dine Penger, var det ikke det? Jo. Og da var det jo en av de kjente redaktørene der, om det var Vennerød eller... Jeg vet ikke, men det var en av de... Da tror jeg de sa det at Bjørn Erik, dette her kan vi ikke publisere. Han fikk på puklen han også. Ja. Men han kjappet seg. Heldigvis så er ikke vi en avisredaksjon, for da hadde vi fått sparken begge to, Roger. Ja, ja, det hadde vi. Vi kjører bare videre, og så prøver vi å bli litt bedre hver dag, både på skriving og på investering, så er vi fornøyde. Ja, ja. Mitt store greie er det at jeg får så mye kritikk jeg bruker, jeg sier så ofte når det er sagt. Ja. Så det må jeg bli kvitt det, altså. Ja. Jeg må nesten ha en sånn en strøm, hva heter det for noe? Sånn et... Få strømsjokk hver gang jeg skriver det. Ja, det har jeg hørt. I forhold til sier jeg for mye, så det må jeg prøve å luke bort. Så man lærer hele tiden, og vi prøver så godt vi kan i hvert fall. Så... Kanskje meg og deg skal skrive bok ihop? Det er bare sur. Ja, det blir bare sur, ja. Ja, det var bra. Nei, men du, Roger, med det så vil vi jo bare ønske riktig, riktig god jul til våre seere og lyttere. Vi har jo syntes det har vært helt fantastisk å ha disse markedspulsene gjennom året, og til alle dere engasjerte lyttere og seere, så er det jo ingenting som er bedre for oss enn akkurat det, og det setter vi ufattelig stor pris på, og så ønsker vi jo alle sammen en riktig, riktig god jul. Hold dere friske, vask hendene og hold nødvendig avstand, og så ses vi jo selvfølgelig igjen på nyåret med nye spennende både markedspulser, pengepodder og ikke minst arrangementer. Bra, da snakkes vi, og riktig, riktig god jul og godt nyttår. Ha det bra!